A. Ah. Javed skal begynne i barnehagen. Amira har en sønn som er litt over ett år gammel. Han heter Javed. Nå er hun ute i parken med ham. Der leker han med Stina. Stina er også omtrent ett år. Hun er dattera til Amiras nabo Heidi. Amira og Heidi sitter og prater mens de holder øye med barna sine. I morgen skal Javed begynne i barnehagen. Skal han? Det blir spennende. Ja, det blir spennende for hele familien. Skal Stine også begynne i barnehagen snart? Nei. Jeg vil vente litt. Hvorfor det? Jeg synes hun er litt for liten. Derfor har vi søkt om kontantstøtte. Jeg tror det er bra for Javed å komme i barnehagen nå. Alle barn med innvandrerforeldre bør gå i barnehagen, synes jeg. Da lærer de norsk. Jeg synes det er best at alle kan bestemme selv. Har du ikke lyst til å komme tilbake i jobb? Ikke ennå. Det blir så mye stress. Jeg koser meg hjemme. Og jeg tror det er bra for Stina å være hjemme litt til. Jeg gleder meg til å begynne å jobbe igjen. Jeg savner jobben og kollegaene mine. Tror du ikke det blir slitsomt, da? Hvilken klasse går Jasmini i nå? Hun går i tredje. Og etter skolen er hun på SFO. Jeg tror det kommer til å gå bra, jeg. Ja, lykke til. Og lykke til i barnehagen i morgen! Takk skal du ha. Jeg håper at han vil trives. Spor 44, side 171 Sammendrag Amira og Heidi er naboer Amira har en sønn som skal begynne i barnehagen. Heidi har ei datter som ikke skal begynne ennå. Amira savner kollegaene og har lyst til å begynne å jobbe igjen. Heidi sier at hun ikke savner jobben. Hun koser seg hjemme. Spor 45, side 172. Hva forteller timeplanen? Timeplan for klasse 3b. Elev. Yasmin. Første time starter kvart over åtte hver dag. Alle timene varer i 45 minutter. Jasmin har fem timer hver dag, og hun slutter på skolen klokka ett. Men på fredag slutter hun én time tidligere. Da er hun ferdig på skolen allerede kvart over tolv. På mandag har hun norsk i to timer, og så har hun én en time engelsk. Så kommer storefri, som varer i 50 minutter. Da skal elevene spise, og de har mer tid til å leke enn i de andre friminuttene. Etter storefri har Jasmin RLE, det vil si religion, livssyn og etikk. Den siste timen på mandag er musikk. På tirsdag har hun matematikk, RLE, to timer norsk og siste time er gym. På onsdag har hun også matematikk i første time, så samfunnsfag, og i tredje og fjerde time har hun kunst og håndverk. Den siste timen på onsdag er norsk og IKT. IKT betyr informasjons- og kommunikasjonsteknologi. På torsdag er første time samfunnsfag. Så kommer en time norsk, og i tredje time er det matematikk og IKT sammen. Etter storefri har hun naturfag, og i siste time er det gym. På fredag har klassen matematikk i første time. Så har de norsk, og i tredje time har de lesetime. Da leser de enten en bok sammen i klassen og snakker om den, eller læreren bestemmer at alle får lese hver sin bok. Da kan de velge bok selv. Etter storefri på fredag har de en time med mat og helse. Yasmin er tidlig ferdig på skolen på fredager. Spor 46, side 174. C. Amira får en telefon. Telefonen til Amira ringer. Hallo? Ja, hei. Dette er Malik Doran. Klassekontakt i Jasmins klasse. Å oh, ja. Hei! Jeg håper at dere kan komme på foreldremøte på torsdag. Ja, jeg har tenkt å komme. Mannen min skal passe barna. Jeg har et spørsmål til deg. Den andre klassekontakten, mor til Ingrid, skal flytte, og nå trenger vi en ny. Kan du overta, tror du? Å nei, det tør jeg ikke. Jeg vet ikke hva en klassekontakt gjør. Det visste ikke jeg heller da jeg begynte. Men man skal være kontaktperson mellom læreren og de andre foreldrene. Vi får god informasjon om hva vi skal gjøre. Jeg vet ikke, jeg Du kan jo tenke litt på det. Jeg sender deg litt mer informasjon på e-post, er det ok? Så ringer jeg deg igjen i morgen. Ja, gjør det. Men jeg er ikke sikker på om jeg vil. Jeg har det veldig travelt. Jeg håper du sier ja. Det er en fin måte å bli kjent med skolen på. Spor 47, side 174, Sammendrag. Malik ringer til Amira. Han er klassekontakt i Jasmins klasse og vil at Amira også skal bli det, men Amira er usikker. Hun vet ikke hva en klassekontakt er, og hun har mye å gjøre. Malik sier at han vil sende mer informasjon til henne. Han håper at hun sier ja når hun har lest hva en klassekontakt er. Spor 48. Side 176. D. Svein-Erik går i tiende klasse. Svein-Erik er 15 år. Og går på ungdomsskolen. Neste år skal han begynne på videregående skole. Der må elevene velge mellom ulike studieretninger. Noen teoretiske, og noen mer praktiske. Han forteller mora, Bente, om planene sine. Nå går snart fristen ut for å søke på plass på videregående. Jeg har tenkt å søke på elektrofag. Elektrofag? Skal ikke du bli advokat, da? Nei, det er bare pappa som sier det. Jeg har lyst til å bli elektriker. Men vil du ikke studere, da? Nei, jeg er lei av teori. Det er så mange kjedelige fag på skolen, og jeg orker ikke mer av det. Hvis du jobber litt mer med skolearbeidet, vil det gå mye bedre. Se på søstera di. Hun jobber ordentlig på skolen og får toppkarakterer i alle fag. Hun kan studere akkurat hva hun vil etter skolen. Ja, men Silje er et skolelys, det vet du jo. Jeg liker ikke å lese, og jeg har ikke lyst til å studere. Jeg vil heller gjøre noe praktisk. Men hva med framtida? Vil du ikke ha en god jobb med høy lønn? Jo da. Men elektrikere kan jo tjene bra, de, og jeg vil mye heller gjøre noe som jeg liker enn å sitte på et trangt kontor hele dagen. Dette liker jeg ikke. Det er helt nytt for meg. Vi må snakke med pappa om det når han kommer hjem. Og i neste uke er det konferansetime. Da kan jeg snakke med læreren din. Jeg lurer på hva han mener. Spor 49, side 177, Sammendrag Svein-Erik har lyst til å bli elektriker, men foreldrene hans vil at han skal bli advokat. Svein-Erik sier at han ikke vil studere. Han synes at de teoretiske fagene er kjedelige. Mora hans tror at han kan bli flinkere på skolen hvis han jobber mer med leksene. Hun vil diskutere Svein Eriks utdanning med samboeren sin og med læreren til Svein Erik. Spor 50, side 177 E. Rett til utdanning. Grunnskolen Barna her i landet begynner på skolen det året som de fyller seks år. Barnetrinnet varer i sju år, og ungdomstrinnet i tre år. Barnetrinnet og ungdomstrinnet til sammen kaller vi grunnskolen. Grunnskolen er obligatorisk, og skolen er gratis. Videregående Etter grunnskolen kan elevene begynne på videregående skole. Alle har rett til en plass i videregående opplæring, og nesten alle fortsetter på skolen etter grunnskolen. Skolen er gratis. På videregående skole må man velge mellom ulike programmer. Hvis man vil utdanne seg til et praktisk yrke, velger man et yrkesfaglig program. Undervisningen er en kombinasjon av teori, og Etter to år på skolen kan man ha arbeidspraksis i en bedrift i to år. Da blir man kvalifisert til å jobbe som frisør, snekker, elektriker, mekaniker, kokk, barne- og ungdomsarbeider eller andre praktiske yrker. Hvis man vil studere ved universitet eller høyskole etter videregående skole, velger man et studieforberedende program med mer vekt på teori. Det tar tre år.